Gracias.
god, og vi alle så glad for deg. Smeltet helt hjertet til farfar og meg. Alt av narkoser gikk så bra for deg. Tok til deg næring, og til all lykke fungerte alt inni deg. Du kom hjem cirka 6-7 uker. Du var flyttet inn på gutterommet til pappa da. Så nærkontakt vi med en gang fikk, du og jeg. Noe som vi videre har bygget på. Noe som har blitt bygget på mellom deg og meg. Du vokste fort, og alt med deg var bra. Dere flyttet til toner og opplevelser for. Du lærer å gå med gåvogna di. Ja, vi har jo så mange opplevelser. Virkelig herlig. Du var cirka 4 da mamma skadet seg. Da blir du boende mye hos morfar og litt hos farfar og meg. Dere dro så... Skikkelig bombe. Ja, det er ikke langt til min sofa nå. Jeg har ikke hatt det på 4 år, for å få det i dag. Jeg skal ikke ta noe hvis du... Herregud. Du sa det unge og fint. Ja, ja.